Let's not thank God. I saw it this time. Alright. Well, I was forgotten it there. So I'm not really version. Men så vi egentlig, det går helt glimlende. Det genialt. Her det. Her ligger. Her ligger ransjen. At jeg glepte bort på hjørnet. Jeg gnudde meg ned nå i enden av køya, så jeg på natta, men jeg har ikke dette i hvert fall, så. Dette må læres. Jeg får jo litt annen erfaring av dette etter hvert. Herregud. Ha god lørdag.